Hei på deg, og velkommen til denne informasjonsfilmen for uke 12 i IKT PedMook 2018. Nå de fleste av dere akkurat ferdige med peer review-oppgaven. Vi håper du synes den var spennende. I denne IKT MOOC så jo vurdering for læring en av de viktige modulene våre, og vi vil at dere skal føle på kroppen hvordan det å bruke de forskjellige vurderingsformene både som student, men også som lærer. Og nå har mange av dere levert en oppgave og gitt tilbakemelding på to medstudenter sine oppgaver. Og vi kjempefornøyde med veldig mange av dere har gjort dette her, men det ytterst få. Dere får en liten uke til på å forte dere å levere de oppgavene. Hvis ikke, så har dere ikke gjort de obligatoriske tingene i studiet til gitte frister. Så en positiv nyhet. Da det sånn at nå har vi faglærere tenkt å gå gjennom alle besvarelsene deres, og gi en videofeedback på de enkelte oppgavene. Vi allerede i gang, men det kommer til å ta en del tid før vi kommer igjennom alle sammen med personlige tilbakemeldinger. Så følg med til høyre i kanal, så får du opp en beskjed når du har fått en tilbakemelding og forhåpentligvis godkjenning av oppgaven i peer review. Noe av grunnen til at vi gjør dette her, det fordi at ved neste peer review-oppgave i modul 6, da skal dere igjen lage en oppgave, men denne gangen så det dere som skal få lov til å forsøke dere på å gi videofeedback til hverandre. Litt skummelt å begynne med, men jeg skal love deg at dette en veldig effektiv og god måte å gi tilbakemelding på. Så det jo sånn at vi har innlevering av sammensatte tekster og slipping av sensur denne uka. Fredag 23. da slipper vi sensuren på eksamen i sammensatte tekster. Og da det jo mange som forhåpentligvis blir fornøyde, og noen som ikke blir fornøyde. De av dere som får karakteren F, dere vil automatisk få en tilbakemelding fra sensorene på hvorfor du har fått denne karakteren i innboksen din på Høgskolen i Østfold e-postkontoen din. Alle andre som ønsker kommentarer, de må søke om dette etter vanlige prosedyrer som gjelder alle andre eksamener på Høgskolen i Østfold. Men fordi det så mange, så gir vi denne stordriftsfordelen. Så det sant at de av dere som ønsker å gå opp til ny utsatt eksamen. Vanligvis jo den etter studiet ferdig, men vi har valgt at ny utsatt eksamen, det allerede 20. april. Og du kan allerede nå gå ut og søke på dette skjema som ligger på Facebook-sidene våre og i denne kunngjøringen her, før 13. april hvis du vil opp til ny utsatt eksamen. De av dere som fikk F på sammensatt tekstereksamen, dere kan bearbeide eksamen og levere et nytt produkt av det opprinnelige produktet. De av dere som har fått karakteren A til E og ønsker å gå opp til ny utsatt eksamen, dere må dessverre lage et helt nytt produkt. Det sier nemlig eksamensforskriften at man må gjøre. Så tenk på det før du leverer eller søker om å gå opp til ny utsatt eksamen. Det altså et helt nytt produkt som gjelder hvis du fikk karakteren A til E. Så det noen som har kommet med tilbakemelding til meg at det sånn at i modul 6 så var det ikke mulig å levere oppgaver med linker. Det nå rettet opp, så nå skal det være mulig å levere begge oppgavene der i form av en link. Så til slutt noen gode tips fra meg i forhold til den modulen vi nå går inn i. Nå går vi inn i klasseledelse i teknologirike miljøer. Og der skal dere jobbe med OneNote og OneNote klassenotatblokk. Første tips. Pass på å få lastet det OneNote klassenotat-tillegget. Det veldig viktig i forhold til denne besvarelsen her. Og to, bruk Høgskolen i Østfold sin versjon av OneNote klassenotat-blokk. Det nemlig veldig vanskelig å dele på utsiden av en institusjon. Vanligvis så gir vi jo tipset del det med en kamerat og se om linken funker, men i dette tilfellet så må du dele med en kamerat som tilhører Høgskolen i Østfold på en eller annen måte. Og hvis du ikke har det, så vår veiledningstjeneste på appearin.com/IKTMOOC et sted som du kan få en check-up på om linken faktisk fungerer. Og husk på, du skal dele denne linken også med MOOC-lærere og MOOC-studenter inn i oppgaven. En annen tips som jeg absolutt vil gi deg, det å bruk skrivebordsversjonen av OneNote når du løser denne oppgaven her, og ikke app-versjonen. Det byr veldig ofte på problemer. Da bare for meg å ønske deg lykke til videre i studiet, og så snakkes vi ved neste korsvei. Ha det bra!